litt mat til deg. Nå kan du få ut deg litt. Så. Jeg har lagt en tegning til deg fra når du kom hjem til, fra sykehuset. Kom, Cecilie, så går vi ned i kjellerstuen og finner på noe gøy mens pappa spiser. Hva er galt med pappa, farmor? Du er galt med pappa. Jeg skal gå opp og se, og så kommer jeg ned igjen. Herregud! Hva er det du holder på med? Du skremmer jo vettet av oss, både meg og unga. Hold opp. Jeg vet du er frustrert, men du må ta deg sammen og være sterk. Du har tross alt barn. Du skjønner faen ikke en dritt! Pappa! Jenta mi! Kom til pappa! Du skremte henne bort.